video på min kanal, og i dag er med meg. Er med meg. Jeg på UVU, Oscar min hovedkonto, som er offline, Shiba, Zuza, T-Mac og Adam. Hallo. Ja, og Peppe Pig. Jeg begynner med det. Jeg er ready. Ok, bare... jeg må bare velge Edgar. Ok, jeg skal bare rett forbi og ikke se på noe. Jeg tror at alle husker Top Model sine regler. Kom igjen, Shiba. Og Shiba hoppet til meg, men da... Ok, Shiba, du kan komme forbi. Ok, neste. Det er T-Mac. Jeg må ha et jobb i det første skrevet jeg kunne finne. Ok, gå forbi. Blå, blå, blå. Neste. Jeg på min hovedkonto. Var det Tina Oscar? Sorry, jeg slo. Du får det i hvert fall gå forbi. Oscar, du kan gå forbi til og med at det er jeg. Ok, neste. Peppe Pig. Ok da, du kan gå forbi. Ok, neste. Det kan være Adam. Adam hopper. Nei. Superklank. Zuza. Ok da, du kan alle kan gå ut på rekke. Rekke. Bare alle må ha avstand for at ingen dreper seg i tilfelle. Det blir mer avstand. Ok. Zuza, beklager. Nå blir det meg, kanskje. Ok, jeg tror jeg kommer på... Peppe Pig. Eller andre. Ja. Ok, la meg fortenke litt her. Hva liker den gullballen? Den er ikke den verste. Ok, akkurat. Du vinner, Oscar. Ok. T-Mac. Ok, min tur. Man kan ikke bli det samme person igjen. Jo, det går an. Man kan. Ja, man kan. Så det er ikke noe smak i det. Ja. Kom igjen. Shiba må bli klar. Peppa Pig. Du. Du vil ikke se! Ok, vi tar siste. Ok, første. Zuza. Hva? Zuza! Ok. Ok, du kan gå over. Bare gå over. Ok, Paddan. Ja, den nye kallenavnen til Adam er Paddan. Ja. Ok, Oscar. Oscar, hovedkonto. Ok.
alla kommer förbi. Okej, vem är det igen? Jag på UFU, Shiba och Peppa Pig. Shiba. Shiba, okej. Okay. Nu är det där Shiba och Shiba Nita. Nej, sorry. Jag vet inte, det är bara... Hej, du trodde att du drev mig ändå. Okej, Peppa Gris. Peppa Pig. Nej. Det är Det är bara jag igen. Sorry. Alla kom på en räcka. Okej. Okej. Jag tänker mig om. Det är ju lite kul. Urskyld mig, men det kostet massa kristaller. Hä? Shiba Nita. Om man får tal så kommer jag. Den grunden. Seriöst? Seriöst? Är det min tur? Ja, det är din tur, Adam. Tar det så lång tid? Kom igen, Peppe! Peppe. Och Oscar. Peppa Gris. Kom igen, Big Mr. Bob. Husk, Adam, du ska bara rätt förbi. Ja! Adam, inte fel! Nej! Och Oscar, och så tog du en person. Okej, vänt, inte nå. Oskar, kom igen! Ikke nå! Ikke nå da! Bare... Jeg kan si her at det er... Den... Tynne kommer først. Dondi, ja. Gå forbi. Oh yeah. Oskar sin kom så. Shiba-kontoen. Shiba? Vent, vent! Shiba er ikke min konto, Adam. Åja. Oh, er det ikke min konto? Vi må ta en pause. Ok, da har saken blitt ferdig. Kommer Shiba seg forbi? Jeg liker Jessie sin skin. Ja, jeg skal gå over. Skal gå over. Hvem skal nå? U-dobbel. Hva? U-dobbel-V. U-dobbel-U. Du kan si U-V-U. U-V-U. Jeg liker på en måte sku, men... Jeg har jo så stor lærk på den. Susa. Men du burde kjappe deg litt, på grunn av tåken kommer. Men ikke så mye. Hvem skal nå? Peppa Pig. Jeg liker Amber, bare gå forbi. Hva men... Jeg liker Spork, så bare gå forbi. Alle bare kommer rett. Alle kommer ut! Oscar rakk ikke å gå inn en gang. Hæ? Synes du seriøst det, Adam? Yay! Jeg på min hovedkonto vant! Oscar,
Er det, skal ikke noen andre, skal ikke du da? Ja, hun skulle skrive det på melding, så Susa, velg en på nærme da. Ok, la meg få tenke. Jeg er ready! Jeg er også da. Jeg er ready! Jeg er ready! Jeg er ready! Hva tror du jeg er? Haha. Åja! Shiba. Jeg har det bedre. Shiba er noen ganger litt rart for meg. Og ja. Noen ganger er Zuna en av de som tar lengst tid, men hun har så lite mennesker å velge mellom. Vi vet ikke se. Her er det min tur. Nei, det er Zuna. Det er Zuna, Adam, ikke? Ok. Hun skrev til meg Adam først. Ok. Hun skrev til meg at den emoji, hun har en gråte emoji, det betyr ikke, og når henne sender en emoji, en glad emoji, da kan du gå forbi. Student Ems. Hun skrev neste er Peppe Pig. Hun dreper ikke meg. Ja, men du skal gå forbi hvis henne ikke dreper deg. Ok. Ja, ikke skriv på. Neste er jeg. Nei, mer Shiba. Shiba, hvorfor bytte du tur? Shiba er død. Shiba er død. Nå er det T-Mac, din tur. Nå er det jeg. Ja, hun skrev det. Å nei, jeg sendte klonen! Jeg sendte klonen! Jeg synes at den slemmeste utviklingen jeg skal slå. Hva er det du har drevet? Ok, alle kan stelle seg. Tullet da! Ja, men vi må ha avstand det. Vi må ha avstand. Adam, er det avstand? Yes, jeg er vant. Jeg var så stresset at hun kommer å velge noen som ikke... Er det bare sin tur? Er det Shiba sin tur? Nei, det er min sin. Ok, jeg sa... Min. Ja. Åh, gris ringer meg. Vi tar en pause i videoen på grunn av en gris ringer meg. Pause! Ok, da fortsetter vi videoen. Vi er akkurat nå... Jeg orker ikke å styre på to kontor. Jeg er for slitsomt. Er det Tine? Nei, det er min. Ja. Ah, ikke skriv på Discorden! Jeg er på noen andre sin. Jeg vil ikke si navnet, for jeg er redd å få demontasjon. Ja, jeg tror man kan få demontasjon for alt.
Adam, du kommer först. Är lite osäker. Okej, då kan komma dig förbi. Ja. Eller vet du vad? Nej. Det är mig din tur. Okej då. Zuza. Okej då. Shiba. Okej då. Peppig. Okej. Alla kan gå ut av buskarna, de som är igen bort ifrån Adam. Okej, låt för tänka över. Shelly eller Piper? Zuza eller T-Mac? Så är det Shiba och... Den är bättre än för exempel B. Okej, nu är det Adam sin. Och nu kommer Adam drepa mig allra först, helt säkert. Nej, det är jag. Åh, ja, det är dig, Timmek. Åh, sorry. Vem? Jag tänker då... Hva var det for noe? Hvem sa det? Det var Adam. Hva sa han? Aner ikke. Dette blir den siste runden for i... Nei, det blir enda den med Adam, og så er det... Og så... Ikke se et humek. Kom igjen, Shiba, inn i buskene. Kom igjen, Shiba. Shiba? Ja. Shiba! Shiba, gå forbi. Adam. Ja, men av å se ut, er det. Adam, det er å... Seriøst? Du har ikke tatt Peppa Pig. Det kommer ikke. Alle kommer ut. Det har ikke noe vitt på Peppa. Er det bare dere? Ja. Det er bare de to. Nå skal Adam bestemme hvem. Og så, det er den siste runden. Nei, vitt. Zuza, går det bra hvis vi hopper over deg? Aner ikke om det går bra. Jeg tror ja. La meg se om henne skriver noe. Ja, henne skrev ok da. Ok, jeg vet at jeg ikke kommer å vinne det. 100% sikkert. Ja. Yeah. Okay.
Zuza har lag. Shiba. Gå förbi. Adam, du skulle ta en stark person. Sorry. Ja. Hvem er det som skal komme nå? Nei, Peppa Pig først. Peppa Pig. Ja, over. Du er gæren. Jeg har over. Over. Det er jentemot. Jeg lever. Ikke nå lenger. Kom tilbake, din luring. Du vant, Timek. Ok. Jeg må si sånn med en gang. Ha det, programtimen varer 22 minutter. So, bye, have a great time, ha det!